Da er det fredag igjen. Og da skal vi faktisk lage den drinken, eller cocktailen, som jeg har grua meg mest å lage. Som jeg har minst lyst til å lage. Og det er en Bloody Mary. Og den vet vi jo at vår kjære venn fant og visste at vi skulle lage. Dette blir den siste jeg lager i vodka-serien. Foreløpig. Så revisiter vi sikkert vodka igjen. I hvert fall, vi trenger vodka. Vi trenger tomatjus. Vi trenger Worcester Sister sauce. Da fant jeg ut at jeg hadde glemt å sette på kamera nummer to, så den drinken her slipper vi å se nærbilda. Vi trenger tabasco. Vi trenger salt og pepper. Og vi trenger litt sitron og stangselleri. Da begynner vi. Og jeg har lest litt opp på det. Jeg tror ikke jeg gidder å lage en sånn kjempesvær en. Men skal i utgangspunkt i et Collins-glass. Så hvis vi tar et Collins-glass som ikke er så alt for stort. Gjerne litt gammelt et som jeg har kjøpt, som har vært i vaskemaskinen, og du kan se det er bly inn, men det er sikkert greit nok. Skal vi se, vi skal ha 45, så vi skal ha dobbelt så mye tomatjus som vodka. Det kan være greit å starte med. I utgangspunktet så tar jeg ikke... Hvis jeg skal ha dobbelt så mye tomatjus som vodka, da skal jeg ha en tredjedel med vodka, da. Jeg gidder ikke måle opp her sånn, for det, ikke sant? Det målet her kommer an på glass, ismengde, alt. Så, ja. En tredjedel, cirka. Noe sånt. Resten med tomatjus, og så sparer vi litt på toppen til litt sånn småtteri før vi skal begynne å røre. Å, fytti grisen. Noe sånt. Tabasco. Den var ikke åpnet. Hvor mye står det da? 4-5 dropper her. 2-3. 1. Det kommer jo ikke ut av den da. Sånn. Jeg er forholdsvis bevandret i sterk mat, så akkurat det er ikke noe stress. Men jeg pleier ikke å ha tabasco, for jeg synes ikke det, tabasco er så forbaska godt. Det var veldig morsomt. Litt rande Worcester Saves. Like mye cirka. Noe sånt. Liten klype med salt. Sånn. Litt pepper. Sånn. Og litt forskjellig hva det står om hvor mye sitronen skal være. Det står helt opp til en desiliter, men jeg tenker vi tar god skvis. Sånn. Skal det røres? Da rører vi det. Det står egentlig rør forsiktig da, men jeg kjente jeg måtte ta i litt der, kjente jeg. Sånn. Og så står det... Jo. Da har vi egentlig alt, og så skal vi ha litt stangselleri til å pønte. Det er liksom den klassiske greia. Skal vi finne igjen det henger litt sånn godt på. Den der, for eksempel. Legger vi bare den der så lenge. Sånn. Pønter litt på den. Den der. Og så står det en båt med sitron. Skal vi se. Eller litt sitron oppå kanten. Lager en fin sånn. Ikke så veldig fin, vi gjør bare sånn. Sånn, og her så vet jeg at de som går helt berserk her, de kjører jo
bacon og full frokost. Sånn, da skal det være en Bloody Mary. Men jeg har veldig lite tro på. Men vi får ta en ordentlig slurk hvis vi først skal smake på det. Så skal dere som ikke har smakt det før, få lov til å høre hva jeg syns. Yes. Det blir nok med den, ja. Hva er det? Smaker det, ja? Fordi den tomatjusen, la oss bare... Ja. Jeg trodde kanskje det var noe gærent med tomatjusen, men det er ikke det. Når du blander i all den andre driten. Jeg tar av den så jeg får rørt litt. Så jeg får kjøle den litt mer ned. Nei. Ikke for meg. Hva smaker det? Det smaker forsvinnende lite tomat. Men den har en litt sånn... Det er akkurat sånn, det er sånn sur smak på den som ikke er begeistret for. Litt sånn... Vi kaller det en sur klut. Litt sånn sur... Det lukter ikke sur klut, men det smaker litt sånn som sur klut lukter. Er det sikkert mange som er uenige med meg, altså. Nei, not for me. Vi kan jo lage noe annet godt her, da. Kan vi ikke det? Det er masse å velge. Ta en titt på kanalen. Kos dere, ta vare på noen, så ses vi neste gang. God helg!